Nei. Det er jo sant. Det er sant, Oddvar. Ikke snakk til han om sånt. Det er like så greit at han finner realiteten med en gang. Og Kim er ikke den første som forsvinner på havet. Og han blir ikke den siste heller. Nei, men... Gå nå. Trøst om Marit. Vi gutter klarer oss godt uten deg. Det er bare én ting jeg vil be deg om.